Hei folkens, det er Kenneth her, og i dag er den store dagen der hele Oslo samlet seg for å vise sin støtte til skjeve folk landet rundt. Og i min forrige video så argumenterte jeg jo for hvorfor det fortsatt er viktig å feire Pride selv om vi har det veldig bra her i landet, og at Pride ikke bare handler om å pule mest mulig. Men uansett om jeg ikke prøver å fortelle at Pride er så sykt mye mer enn en eneste stor offentlig orgie, så er det fortsatt folk som får et mentalt bilde av gutta i glittertruse med en gang de hører ordet Pride. Så derfor tenkte jeg å bruke denne vloggen til å vise hva Pride er for meg, og å vise at Pride er mye mer enn den ene dagen i året der folk får lov til å kle seg litt mer utagerende og danse naken rundt i gaten. Så jeg håper at med denne vloggen at jeg klarer å vise at Pride handler så mye mer om fellesskapet, og det å kan føle at man kan gå rundt i Oslos gater og føle seg trygg selv om man er litt annerledes. Og ikke minst en måte å vise at vi skjeve har støtte av flertallet i befolkningen i møte med et høylytt mindretall som ønsker å frata oss de rettighetene som vi har kjempet til oss gjennom 50 år med kamp. Så nå holder vi altså da på å kle på oss og gjøre oss klar til å delta på den store folkefesten. Og vi gleder oss. Jeg er for mangfold og kjærlighet og kamp mot diskriminering. Samtidig så er det et så tydelig budskap bak arrangørene at jeg ofte ikke støtter opp om det, men heller for eksempel som i dag å være på regjeringen sin mottagelse for å feire nettopp. Men er du ikke redd for det vi får til å se tidligere? Bare rett og slett. Ok, da har vi fått på oss Pride-gearet. Og Victor har fått på seg vingene. Så nå skal vi bare spise en liten frokost hos en venninne før vi skal ut og se på Pride-paraden! Pride-paraden! På Pride-paraden. Paraden. Det blir bra. Stod vi her, og vi hadde god plass. I år er det bare helt sinnssykt fullt. Og det er bra. Det betyr at folkefesten er her.
paraden? Det beste med paraden var bare samholdet. Enig. Så der var det altså Pride-paraden sett fra mitt perspektiv. Og som Victor sa, så er det viktigste med hele dagen det fellesskap man føler når man er del av en så stor forsamling mennesker som kun er der ute for å vise at den du er og det du føler, ja, det er faktisk helt greit. Og jeg kan ikke få understreket noe hvor viktig den bekreftelsen er. For når du vokser opp i et samfunn der du gjennom hele livet lærer at det er en måte å leve på som er normalt, den heteronormative måten, der det er meningen at du skal gifte deg, få kone og barn, og at alt annet er unormalt. Og da er den symbolske handlingen av å gå ut og vise sin støtte til Pride verdt mer enn jeg kan beskrive med ord. Pride er en tid der man stekker et bittelite hull på den heteronormative offentligheten som gjør at jeg og kjæresten min kan føle oss komfortabel med å vise vår kjærlighet offentlig, noe vi aldri gjør ellers. Pride er da med å skape et bittelite mulighetsrom som gjør det mulig for oss å føle oss normal, om så bare for en liten periode hvert år. Og når 275.000 av Oslos borgere er ute i gaten for å vise støtte til dette, gir det oss en følelse av frihet, som mange av oss ikke får lov til å føle på til vanlig. Og ikke minst medfører det at om så bare for en dag i løpet av året, så kan jeg gå ut og holde hånda til kjæresten min, uten å føle det ubehaget som vanligvis kommer med på kjøpet.